Leksjon 1. Reiseplaner. Jeg tilbøyelig til å besøke mer spesifikke destinasjoner. Husk at jeg vil vandre, prøve gatemat, besøke templer og kanskje… Det høres ut som en utrolig reiserute. Du har absolutt planlagt en full agenda. Ja, jeg tror hver aktivitet gir unik innsikt i den lokale kulturen. Jeg kunne ikke være mer enig. Å oppleve lokale smaker er et eventyr i seg selv. Har du noen anbefalinger for gatemat jeg bør prøve? Jeg vil anbefale å smake på de lokale delikatessene uansett hvor du går. Det er den beste måten å fordype seg på. Det høres fantastisk ut. Jeg skal lage en liste over velprøvd gatemat for hver destinasjon. Utmerket idé. Jeg gleder meg til å høre om de deilige oppdagelsene dine. Forvent mange historier fylt med smakfulle godbiter og kulturskatter. Leksjon 2. Viktige elementer. Jeg må samle noen nødvendige ting til bagasjen min er returnert. Det er en lettelse. Forhåpentligvis vil den bli funnet snart. Har du kontaktet flyselskapet? Jeg har. De forsikret meg om at jeg ville motta oppdateringer regelmessig. Det er godt å høre. I mellomtiden er det noen nødvendigheter du kan låne. Jeg trenger kanskje et par toalettsaker og kanskje et antrekk de neste dagene. Jeg vil gjerne låne deg noen ting. Jeg har alltid statister i skapet mitt. Takk skal du ha. Din støtte betyr mye, spesielt under denne ulempen. Ikke i det hele tatt. Alle møter reiser ikke. Det hele er en del av eventyret. Jeg skal holde en positiv tankegang. Leksjon 3. Rettigheter og friheter. Baronenes rettigheter omfattet også det vanlige folk i England i tider med endring. Absolutt. Slike diskusjoner om rettigheter baner vei for demokrati. Det er fascinerende hvordan historiske hendelser har fortsatt å forme våre friheter i dag. Ja. Det understreker viktigheten av advokatvirksomhet for å sikre rettigheter for alle borgere. Er det spesielle rettigheter du synes er spesielt viktige? Jeg mener retten til ytringsfrihet er avgjørende. Det er grunnleggende for demokratiet. Jeg er helhjertet enig. Åpen dialog fremmer sunne samfunn. Det er viktig at vi fortsetter å gå inn for disse rettighetene i lokalsamfunnene våre. Absolutt. Jeg er inspirert av de historiske personene som kjempet for slike friheter. Leksjon 4. Markedsanalyse. Har du gjennomgått de nyeste markedsføringsdataene? Ja, vi bør fokusere på digitale annonser. De gir for øyeblikket de beste resultatene. Jeg er helt enig. Digital tilstedeværelse har blitt viktig i dagens marked. Nøyaktig. Rekkevidden er bredere, og målretting mot spesifikk demografi er mye enklere. Har noen spesielle plattformer vist seg mest effektive for oss? Sosiale mediekanaler har vist utrolig høye engasjementsrater. Det er oppmuntrende. Vi bør vurdere å øke budsjettet for disse annonsene. Jeg tror det også. Det kan tiltrekke seg et mer mangfoldig publikum til merkevaren vår. Skal vi utarbeide et forslag som skal presenteres under vårt neste teammøte? Leksjon 5. Ideelle karriereveier. Noe spesielt område du lener deg mot for karrieren din? Jeg vurderer barnepsykologi som mitt fokus. Det er utrolig virkningsfullt. Å forstå barns utvikling er avgjørende. Faktisk, jeg tror det kan bidra til å løse ulike samfunnsproblemer.
Hva inspirerte deg til å gå denne veien? Mine erfaringer med frivillig arbeid med barn har påvirket perspektivet mitt dypt. Det er fantastisk. Virkelig interaksjon gir ofte størst innsikt. Ja, jeg føler at det å jobbe på dette feltet kan tillate meg å gjøre en forskjell. Du er absolutt på en meningsfull reise. Leksjon 6. Kommunikasjonsevner. Jeg har sterke kommunikasjonsevner. Er du en lagspiller? Absolutt. Jeg trives i samarbeidsmiljøer. Det er fantastisk. Effektiv kommunikasjon er nøkkelen til ethvert vellykket team. Jeg er enig. Åpen dialog fremmer bedre teamarbeid og forståelse. Hvordan føler du at du bidrar til en teamdynamikk? Jeg tror jeg kan bringe ideer til bordet samtidig som jeg støtter andre. Det er en verdifull egenskap. Å balansere ideer med oppmuntring kan føre til gode resultater. Takk skal du ha. Jeg finner virkelig tilfredshet i å hjelpe andre til å skinne. Sammen kan vi oppnå store ting i et team. Leksjon 7. Stasjonspendel. Hvor lang tid tar det vanligvis å komme til stasjonen? Det tar vanligvis rundt 30 minutter, avhengig av trafikk. Det er ganske håndterbart. Synes du pendlingen var hyggelig? De fleste dager, ja. Å lytte til podcaster gjør reisen hyggelig. Det er en fantastisk idé. Jeg hører ofte på musikk, men podcaster er mer engasjerende. Avtalt. De kan gjøre verdslige reiser til en mulighet for læring. Jeg tror jeg skal utforske noen populære podcastanbefalinger. Du burde! Det er så mange fascinerende emner å velge mellom. Jeg gleder meg til uanstrengte pendlinger fylt med spennende innhold. Leksjon 8. Åpen tilnærming. Det er viktig å nærme seg slike situasjoner med et åpent sinn. Jeg er helt enig. Fleksibilitet kan føre til uventede løsninger. Ja, å være fordomsfri fremmer kreativitet og innovasjon. Det er viktig, spesielt når du samarbeider med forskjellige team. Har du noen gang opplevd en situasjon der åpenhet førte til suksess? Sikkert! Under et prosjekt beriket det endelige produktet vårt enormt å omfavne forskjellige synspunkter. Det er inspirerende. Det viser viktigheten av å verdsette forskjellige perspektiver. Nøyaktig! La oss oppmuntre denne tankegangen i våre fremtidige bestrebelser. Utvilsomt. En samarbeidsånd kan forvandle utfordringer til muligheter. Leksjon 9. Kulturell fordypning. Jeg planlegger å fordype meg i forskjellige kulturer under mine reiser. Det høres ut som en fantastisk opplevelse. Hvilke kulturer er du spesielt interessert i? Jeg er ivrig etter å oppleve de livlige tradisjonene i både Asia og Sør-Amerika. Disse regionene tilbyr så rike historier og forskjellige skikker. Absolutt. Jeg vil prøve lokale retter og delta i tradisjonelle festivaler. Mat er en av de beste måtene å få kontakt med en kultur. Har du smakt noen internasjonale retter før? Ja, jeg likte autentisk thailandsk curry og peruansk ceviche. Begge var guddommelige. Ganske fristende. Jeg vil gjerne bli med deg på slike kulinariske opplevelser. Vi bør definitivt planlegge en tur sammen. Å utforske nye kulturer er alltid bedre med en følgesvenn. Leksjon 10.
Å balansere livet? Det handler om å finne en balanse og være klar over dens potensielle implikasjoner. Ganske innsiktsfull. Å opprettholde balanse er ofte en utfordring i dagens fartsfylte verden. Faktisk, man må vurdere både faglige og personlige forpliktelser. Jeg er enig. Hvordan sikrer du at du holder deg balansert i livet ditt? Jeg prioriterer oppgavene mine og tar meg tid til avslappning. Det er klokt. Egenomsorg er viktig for å opprettholde mental og fysisk helse. Absolutt. Hva med deg? Hvordan holder du livet ditt balansert? Jeg prøver å skjære ut tid til hobbyer og sosiale interaksjoner midt i arbeidsplanen min. Det høres ut som en sunn tilnærming. Hobbyer forynger absolutt ånden. Leksjon 11. Konkurransedyktig innsikt. Å ha informasjon på forhånd kan gi oss et konkurransefortrinn. Definitivt. Å være forberedt lar oss forutse utfordringer godt. Hvordan foreslår du at vi samler inn nødvendig informasjon effektivt? Vi kunne gjennomføre grundige markedsundersøkelser og analysere trender. Det høres forsiktig ut. Å identifisere hull i markedet kan føre til innovative strategier. Ja! Samarbeid med teamet kan hjelpe oss med å samle mangfoldig innsikt. Jeg liker måten du tenker på. Gruppe-idédugnadstimer gir ofte gode ideer. Absolutt. Hvert teammedlem kan bidra med forskjellige perspektiver. La oss arrangere et møte snart for å diskutere vår tilnærming. Leksjon 12. Bryllupsforberedelser. Susann trenger noe lånt. Hun har på seg morens smykker. Det er nydelig. Et sentimentalt stykke gir anledningen et spesielt preg. Faktisk. Smykker bærer ofte personlige historier og følelser. Har du sett hva annet hun planlegger å ha på seg? Jeg tror hun velger en enkel, men elegant kjole. Det høres vakkert ut. Noen ganger er enkelhet mer slående. Absolutt. Det lar tilbehøret skinne mens du holder fokus på henne. Veldig sant. Har du vurdert hva du vil ha på deg til bryllupet? Jeg tenker på en klassisk dress, tidløs og elegant. Leksjon 13. Ny bransjeinnsikt. Bransjen er ny i den amerikanske opplevelsen, med fokus på total innflytelse økonomisk og politisk. Fascinerende. Det gjenspeiler hvordan bedrifter utvikler seg som svar på samfunnsendringer. Faktisk. Skjæringspunktet mellom økonomi og politikk er avgjørende for å forstå markedsdynamikken. Hva tror du er nøkkelfaktorene som driver denne utviklingen? Teknologi spiller en viktig rolle. Det gir mulighet for smidige tilpasninger og innovasjoner. Absolutt. Digitale plattformer har forvandlet hvordan bedrifter opererer. Har du observert noen spesifikke bransjer som leder denne endringen? Ja, sektoren for fornybar energi gjør betydelige fremskritt. Det er lovende. Investering i bærekraftig praksis er avgjørende for fremtiden. Leksjon 14. Kulinariske planer. Jeg tenkte å lage en rekke forretter, en hovedrett og dessert til samlingen. Det høres deilig ut. Har du bestemt deg for de spesifikke rettene du vil tilberede? Jeg vurderer fylte sopp til forretter, en solid lasagne til hovedretten og ostekake til dessert. Utmerkede valg.
Hver rett tilbyr en herlig blanding av smaker. Jeg håper alle liker dem. Å lage mat til venner er alltid givende. Faktisk, gleden ved å dele mat kan bringe folk nærmere hverandre. Hva med drinker? Noen ideer om hva du skal servere? Et utvalg av viner og kanskje noen forfriskende mocktails vil utfylle måltidet vakkert. Fantastisk idé! La oss sørge for at vi skaper en minneverdig matopplevelse. Leksjon 15. Grunnleggende matlaging. En klype salt! Fikk det! Hva med osten? Trenger vi noen? Ja, ost er avgjørende for å forbedre smaker i mange retter. Hvilken type ost foreslår du til måltidet vårt? Jeg synes mozzarella ville være nydelig i lasagnen, mens parmesan kan gi rikdom. Gode valg! Jeg elsker den kremete konsistensen av mozzarella. Nøyaktig! Det smelter vakkert og legger til den nydelige strekningen. Bør vi også vurdere et ostefat til forretter? Absolutt! En rekke oster sammen med frukt ville være herlig. Jeg skal hente noen alternativer fra butikken. Leksjon 16. Yogaopplevelser. Har du noen gang tatt en yogakurs? Ja, det har jeg. Det er utrolig avslappende og forringende. Jeg har ennå ikke prøvd det. Hva synes du er mest fordelaktig? Fokuset på mindfulness og pust har forbedret mitt generelle velvære sterkt. Det høres veldig tiltalende ut. Jeg kunne trenge litt avslappning i livet mitt. Jeg anbefaler på det sterkeste å delta på en klasse med en støttende instruktør. Det gir veiledning. Jeg tror jeg skal prøve det snart. Du vil ikke angre på det. Yoga kan være en fantastisk flukt fra daglig stress. Jeg gleder meg til det. Kanskje vi kan delta sammen en gang? Leksjon 17. Kongelige visninger. Kongefamiliens bolig ble først åpnet for offentlig visning i løpet av 1990-tallet. Det er spennende. Det må ha skapt stor interesse blant turister. Faktisk. Folk blir ofte fascinert av kongelig historie og tradisjoner. Jeg kan se det. Å utforske slike historiske steder gir et unikt innblikk i kultur. Har du hatt muligheten til å besøke noen kongelige boliger? Ja, jeg turnerte Buckingham Palace i fjor sommer. Det var fantastisk. Jeg vedder på at det var det. Arkitekturen og hagene er rett og slett fantastiske. Absolutt. Hvert rom forteller sin egen historie om historie og prakt. Jeg vil gjerne se det en dag. Kanskje vi kan planlegge en tur sammen? Leksjon 18. Parafraserende ferdigheter. Med min egen omskrivning av den samme uttalelsen vil jeg forsøke å klargjøre vår holdning. Det er en smart strategi. Tydelig kommunikasjon er nøkkelen i enhver diskusjon. Ja! Det sikrer at alle parter forstår intensjonen bak meldingen. Har du vurdert å bruke eksempler for å illustrere poengene dine? Jeg har. Eksempler fra det virkelige liv gjør ofte konsepter mer relatable. Nøyaktig. Det styrker argumentet og engasjerer publikum effektivt. Jeg skal avgrense uttalelsene mine for å sikre at de er artikulerte og virkningsfulle. Jeg er sikker på at du vil levere en fantastisk presentasjon. Takk skal du ha. Din oppmuntring motiverer meg til å strebe etter dyktighet. Leksjon 19. Eventyr på himmelen.
Hørte du om flyturen? Det var litt av opplevelsen. Å, virkelig? Hva skjedde? Hun måtte fly nær byen Grimsby og fikk velge en venn å gå med. Det høres spennende ut. Gikk du med noen interessante? Ja, vi liker begge å utforske nye steder, så det var et perfekt valg. Hva var høydepunktet på flyet? Utsikten ovenfra var helt fantastisk. Jeg kan bare forestille meg, å fly over landskapet må føles surrealistisk. Det gjør det virkelig. Skyene så ut som mykt bomullsgodteri fra vinduet vårt. Leksjon 20. Subtil kjennskap. Det er et godt valg. Når skal vi møtes der? Hva med at vi møtes 10:00? På den måten kan vi ta en kaffe på forhånd. Perfekt. Jeg setter pris på å starte dagen med koffein. Meg også. Det setter tonen for hele dagen. Har du en spesiell kafé i tankene? Jeg tenkte på den nede gaten. De har fantastiske bakverk. Den med den koselige atmosfæren. Høres herlig ut. Ja! Det er et fantastisk sted å slappe av før du dykker inn i arrangementet. Det gjør meg enda mer spent. Skal vi lage en liste over spørsmål å stille på samlingen? Leksjon 21. Bilinteresser. Disse menneskene gjør reparasjoner eller forbedringer av bilene sine. Selvfølgelig, dette er en nyttig hobby, men Det kan noen ganger føre til uventede komplikasjoner, ikke sant? absolutt. Jeg tror tinkering kan bli overveldende hvis ting går galt. Faktisk, det er en fin linje mellom en morsom hobby og et frustrerende prosjekt. Har du noen gang prøvd å reparere noe på egen hånd? Jeg prøvde å bytte bilens olje en gang. La oss bare si at det ikke endte bra. Det høres ut som en opplevelse. Hva skjedde? Jeg glemte å sette på hetten igjen og endte opp med en oljefoss på oppkjørselen min. Å nei, det høres faktisk ut som en glatt situasjon. Leksjon 22. Søvn betyr noe. Det er et godt tankesett. Hva med søvn? Får du nok? Jeg har prøvd å prioritere tilstrekkelig hvile, men det kan være utfordrende. Jeg forstår. Å balansere arbeid og avslapning er ofte vanskelig. Nøyaktig. Noen ganger løper tankene mine med oppgaver selv når jeg prøver å sove. Jeg kan relatere. Har du noen teknikker for å forbedre roen? Ja, jeg synes at det å lese en bok før sengetid kan bidra til å roe tankene mine. Det er en fantastisk idé. Jeg venner meg ofte til meditasjon for å lette tankene mine. Meditasjon er en utmerket praksis. Kanskje vi burde prøve det sammen en gang. Jeg ville elske det. Det kan bare bli vår nye nattrutine. Leksjon 23. Antikke møbler. Jeg elsker antikke møbler. Det har så mye karakter og historie. Jeg er helt enig. Hvert stykke forteller en unik historie. Nøyaktig. Jeg finner meg tiltrukket av håndverket fra svunne epoker. Meg også. Detaljene i antikke møbler er ofte utsøkte. Har du noen gang vurdert å gjenopprette noen stykker? Jeg har tenkt på det. Å bringe liv tilbake til gamle møbler ville være så tilfredsstillende. Det ville det virkelig. I tillegg kan du skape noe virkelig personlig. Tenk deg stoltheten over å si, jeg gjenopprettet det.
Det en nydelig tanke. Kanskje vi kan finne et prosjekt å jobbe med sammen? Leksjon 24. Treningsmål. Jeg vil definitivt bygge min styrke og øke muskelmassen. Det et utmerket mål. Løftevekter kan hjelpe betydelig med det. Absolutt. Jeg har forsket på effektive styrketreningsprogrammer. Har du vurdert å prøve motstandstrening også? Ja! Jeg tror det kompletterer vektløfting perfekt. Nøyaktig. Kombinasjon av begge deler kan gi enda bedre resultater. Hvilke andre måter kan man bygge styrke effektivt? Konsistens nøkkelen. Det også viktig å opprettholde et balansert kosthold. Jeg helt enig. Ernæring spiller en sentral rolle i å støtte treningsmål. Leksjon 25. Overvinne utfordringer. Meg også. Noen tips for å overvinne det? Å visualisere suksess før forestillingen kan være ganske effektiv. Det en fantastisk idé. Positiv visualisering kan øke tilliten. Absolutt. Det overraskende hvor mektige tankene våre kan være. Har du prøvd denne teknikken før? Ja. Det har hjulpet meg under presentasjoner og til og med atletiske arrangementer. Jeg bør innlemme dette i rutinen min før viktige møter. Høres ut som en fantastisk plan. Det kan tydeliggjøre målene dine og øke moralen. Takk for rådene. Sammen, la oss overvinne frykten vår. Leksjon 26. Podcast maraton. Jeg vil huske på det. Jeg gleder meg til å starte podcastmaraton hjemme. Det høres herlig ut. Hvilke emner vil du dekke i podcastene dine? Jeg planlegger å utforske en rekke fag, inkludert personlig utvikling og reise. Begge gode temaer. De kan inspirere og informere lytterne dine. Nøyaktig. Jeg ivrig etter å høre forskjellige perspektiver på disse temaene. Planlegger du å invitere gjester til podcasten din? Ja, jeg tror gjesteintervjuer gir dybde og mangfold til innholdet. Det en flott strategi. Det holder innholdet friskt og engasjerende. Jeg håper å lansere den neste måned. Leksjon 27. Et nyttig møte. En dag kom en jente til meg og sa at hun var fortapt. Hun kunne ikke finne veien til engelskklassen sin. Og kjære, hvordan hjalp du henne? Jeg tilbød meg rolig å gå henne dit. Det viste seg at vi begge var på vei i samme retning. For et tilfeldig møte. Hadde du en hyggelig samtale underveis? Det gjorde vi. Det hjalp henne til å føle seg mindre engstelig for å gå seg vill. Det fantastisk. Det alltid hjertevarmende å gi en hånd til de som trenger det. Nøyaktig. Det minnet meg om viktigheten av vennlighet i hverdagen vår. Vennlige handlinger kan skape forbindelser selv med fremmede. Faktisk. Noen ganger kan de enkleste bevegelsene utgjøre den største forskjellen. Leksjon 28. Oversetterutfordringer. Oversetteren ble hardt såret. Hans japanske oversetter ble knivstukket i hjel. Det sjokkerende. Omstendighetene rundt oversettelsesarbeidet kan være farlige. Egentlig. Det virker som om arbeidet ofte setter enkeltpersoner i sårbare stillinger. Ja, likevel spiller de en kritisk rolle i å bygge bro over kulturelle hull.
Deres bidrag er uvurderlige, spesielt i konfliktsituasjoner. Det er et komplekst felt som krever ikke bare dyktighet, men også tapperhet. Jeg lurer ofte på hvordan oversettere håndterer presset fra slike miljøer. Det må være utrolig utfordrende, men mange gjør det av engasjement. La oss huske deres ofre og gå inn for tryggere arbeidsforhold. Leksjon 29. Eventyr venter. Jeg er så spent på turen vår neste uke. Meg også. Har du begynt å pakke? Det har jeg faktisk, men jeg ser ut til å ha et lite problem. Hvilket problem kan det være? Jeg finner ikke reiseputen min. Det ser ut til å ha forsvunnet i tynn luft. Kanskje den har bestemt seg for å legge ut på sitt eget eventyr uten deg. Nå ville det være en plottvri. Jeg trenger kanskje en ny for å sikre min komfort under reisen. Komfort er viktig, spesielt når man prøver å sove på et kjøretøy i bevegelse. Tror du reiseputen kommer tilbake av seg selv? Leksjon 30. Kulinariske eksperimenter. Jeg har nylig blitt fascinert av kombinasjonen av storfekjøtt og italiensk krydder. Det må jeg prøve neste gang. Hva forbereder du vanligvis med det? Normalt vil jeg lage en deilig pastarett. Det gir en bemerkelsesverdig smak. Pasta med storfekjøtt? Nå høres det spennende ut. Jeg må spørre om oppskriften din. Jeg er glad for å dele det, men jeg må advare deg, det krever litt dyktighet. Ingen kulinariske utfordringer er for skremmende for meg. Jeg gleder meg over muligheten til å prøve. Du kan synes det er mer utfordrende enn det ser ut til. Hemmeligheten ligger i å balansere krydderne riktig. Jeg vil ta ditt ord for det. Å kjenne deg, det må være herlig. Vel, kanskje jeg kunne demonstrere ferdighetene mine på kjøkkenet en kveld? Leksjon 31. Musikalsk innsikt. Jeg har innsett at det er veldig få typisk amerikanske sanger tilgjengelig. Det er sant. Det ser ut til at de fleste er enten for moderne eller for tradisjonelle. Imidlertid oppdaget jeg at Foster ga mange sanger som uttrykte livet på 1800-tallet. Det legger absolutt et fascinerende lag med historie til musikken. Hvilke sanger har du funnet? Et bemerkelsesverdig stykke er O. Susanna. Det innkapsler virkelig ånden i den tiden. Jeg har hørt om det. Melodien er ganske fengende. Faktisk, det er det. Fosters melodier fremkaller en nostalgisk følelse som transporterer deg tilbake i tid. Det er bemerkelsesverdig hvordan musikk kan påvirke våre følelser og minner. Veldig mye så. Har du vurdert å utforske mer om denne epoken av musikk? Leksjon 32. Feriespenning. Mange drar på ferie om sommeren. Det er riktig. Det er et ideelt tidspunkt å slappe av og utforske nye destinasjoner. Vi har også sommerferie fra skolen neste uke. Så fantastisk. Har du noen spesielle planer i tankene? Det gjør jeg faktisk. Jeg håper å besøke fjellene og nyte litt frisk luft. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid hatt lyst til å vandre i fjellet. Du burde bli med meg. Det blir et eventyr verdt å huske. Jeg vil være veldig interessert i å godta invitasjonen din. Fantastisk. Vi kan også nyte bålmåltider under stjernene. Leksjon 33. Kulinarisk følgesvenn. Det er sant.
Vi kan bare nyte maten i hverandres selskap. Maten smaker faktisk bedre når den deles. Hva foreslår du at vi begynner med? Jeg foreslår at vi starter med et nydelig ostefat. Det er alltid en hit. Et utmerket valg. Hvilke typer ost skal vi inkludere? Jeg foreslår cheddar, brie og kanskje litt geitost for variasjon. Disse valgene er deilige. Jeg skal ta med litt frukt for å følge dem. Frukt vil legge til en herlig kontrast. For en fantastisk fest vi vil lage. Jeg må innrømme at jeg gleder meg ganske til denne kulinariske samlingen. Som jeg, det blir en fantastisk kveld fylt med latter og smak. Leksjon 34. En varm velkomst. God morgen. Ja, jeg er ny. Jeg heter Emily, jeg ble nettopp med i selskapet forrige uke. Velkommen! Det er fantastisk å ha et friskt ansikt blant oss. Hvordan har din erfaring vært så langt? Takk skal du ha. Alle har vært utrolig imøtekommende, noe som gjør det mye enklere å bosette seg. Det er fantastisk! Hvis du noen gang trenger hjelp, ikke nøl med å spørre. Jeg setter pris på vennligheten din. Jeg lærer fortsatt tauene, men jeg er ivrig etter å tilpasse meg. Tilpasning tar tid, og det er helt normalt å føle seg litt overveldet. Jeg er enig. Jeg er fast bestemt på å omfavne utfordringene fremover. Det er ånden. Sammen kan vi skape et støttende miljø for hverandre. Nettopp. Jeg er spent på å bli bedre kjent med alle etter hvert som tiden går. Leksjon 35. Reiseinnsikt. Hei! Jeg hørte at du planlegger en tur. Trenger du noen reisetips? Det er veldig snilt av deg å tilby. Jeg vil sette pris på alle råd du kan gi. Sikkert. Først må du sørge for at du har en sjekkliste for å unngå å glemme viktige ting. En sjekkliste! Det er en strålende idé. Jeg glemmer ofte ting når jeg har det travelt. Det skjer med de beste av oss. Pakking av allsidige klær kan også spare plass i kofferten. Allsidige klær, faktisk. Jeg skal vurdere det mens jeg forbereder meg. I tillegg må du ikke overse viktigheten av dokumentasjon, for eksempel passet ditt. Jeg har en tendens til å overse mindre detaljer som det. Takk for påminnelsen. Min glede. Kos deg med turen og spør gjerne om du trenger ytterligere hjelp.